Velkommen til prøveutgaven av Aktualitetsmagasinet. Magasinet med tidenes mest misvisende navn. Mitt navn er Terjus, og det hjelper heller ikke. Og først, nyhetene. Vi har fått inn til redaksjonen brosjyren til noen ting som åpenbart er et nytt ungdomsparti. Kurant Ungdom. Forkortet Q. Da hjelper det ikke at brosjyren ser ut som et prospektkort fra gammelonkel sin årvisse ture på Mallorca, mens den egentlig satt på Costa del Palle for fyllkjøring. Med saker som Kuba ut av Nidar, Norge ut av Golfstrømmen, vern om fotsoppen, og en rar sak om at Nobels fredspris må kunne gis til fotballag hvis de skyter for lite, så spår vi dere partiet en trang start. 11 svensker omkom i en ubåtulykke nylig. Det rapporteres at de fikk motorstopp, og de 11 ble sendt ut for å skyve. Og det må jo være å være enn at jeg ikke helt nylig åpnet bildøra for å slippe ut kløtsjen. Nå er det løpetid for alvor, uttaler maratonløper Tommy Skrotten. Skjønner ikke at det kan være en nyhetssak. Og så en glad nyhet. Endelig så har det lykkes å krysse en bulldog med en sånn liten chitsu. Den nye rasen skal visst nok få navnet Bullshit. Og så dagens lille anatomiske. Alle har vel oppdaget at det er plent umulig å slikke seg selv på albuen. Nå har forskere funnet ut at det er umulig å slikke seg selv i armhula også. Ja, nå har jo selvfølgelig du allerede prøvd det akkurat nå da. Og oppdaget at det er fullt mulig. Da håper jeg at det om din smaker bedre enn den lukter. Og dermed så har vi kommet til dikthjørnet. Jeg skal deklamere et dikt som jeg fant i en gammel mappen. Å fly med en ving inn i alle sinn som banker på, det er min drøm. En åpen dør å skjule seg bak. Og det var Aktualitetsmagasinet. På grunn av litt uforutsette ting, så får vi se om det blir et nytt nummer.